God morgen! God morgen! Det er jentene i grått. Ja, det er viktig å matche. Jeg merker at jeg angrer litt på at jeg ikke tok meg en jakke, for det var ikke så varmt ute som jeg skulle ha det til, men det... Har du ikke tatt med deg noe mer? Nei. Det er fint siden du er så for kjør, da. Ja, men jeg skal jo ikke være ute, da. Nei, men... Jeg har tatt meg en genser, så kan jeg ned skifte løpet av dagen, for jeg var litt sånn usikker på om jeg var komfortabel nok til å gå i den her. Jeg synes det var fin, ja. Ja, men jeg vet ikke om jeg synes han var lang nok, så han går over pluppen. Så vi får se om jeg skifter i løpet av dagen. Jeg har heller ikke fått kjøpt meg hostesaft, og det skulle jeg fått gjort. For nå, når jeg hoster, så får jeg så vond smak i munnen. Oversharing. Men hun jeg jobber sammen med mener at jeg kanskje har en luftveisinfeksjon, for hun får det samme når hun har det. Fordi at det smaker helt jævlig, for å være ærlig, så jeg har... Det er jo... Jeg går... Det var knekkebrød, det var ikke det jeg skulle vise dere. Kanskje ikke jeg hadde noe her likevel, da. Ja, hva er det som vil si at jeg ikke har glemt den hjemme? Jo. Jeg har kjøpt meg en pose med dokk, bare for at jeg skal ha noe å spise, eller... Holdt jeg bare si, sutte på når jeg får den der vonde smaken i munnen, for at jeg blir helt ærlig kvalmann. Så, og det her er første gang jeg opplevde å ha det sånn, så da... Men, forkjølelsen lenge leve. Er det apotek rett oppe på virksomheten da? Ja da. Så, men... nå skal jeg på jobb. Guru skal på jobb senere i dag. Så kommer vi sammen igjen klokken 8. Møtes klokken 8? Møtes klokken 8. Og så tenkte jeg at jeg skal begynne å redigere lookbooken som vi filmet i går i kveld, fordi at jeg bør få redigert den, for Guru er mye flinkere til å velge musikk enn det jeg er. Men vi får redigert lørdagsvideoene. Det må vi også få gjort. Kanskje, den må vi kanskje redigere først. Men vi ses i hvert fall når jeg er ferdig på jobb. I posten i dag så fikk jeg via hver vår sånn lille boks som var adressert til oss. Så jeg liksom bare, jøss, hva i alle dager kan det her være? Og oppe i boksen så lå det bare en liten pakke med en smashy, og så står det bare mohaha, og så bak så står det, det skal godt gjøres å bare spise en smash, hva har du gjort for å fortjene dette? Og så var det da, kan du bruke Evo Smash hashtaggen på Instagram? Så jeg la ut bildet, for det her synes jeg var et genialt reklametriks, nei, hva skal jeg kalle det? I hvert fall så synes jeg det her var utrolig morsomt. Og jeg og Pia, vi skjønte jo ingenting så lenge boksene var liksom adressert til oss, så tenker jeg, så ble jeg sånn, er det noe alle får i posten? Og så ble jeg sånn, jeg vet ikke. Og så var det sånn, hva har du gjort for å fortjene dette? Ok, er det noen som har sendt den til vårs? Hva skjer? Men i hvert fall, det var veldig morsomt. Tenkte jeg også skulle vise en annen ting vi fikk i posten i dag. Det er en blå parrykk. Fordi Pia og jeg har begynt å tenke ut Halloween-videoer, og vi har fått vår mamma på en. Så da tenkte vi en blå parrykk, eller vi tenkte strengt ta to blå parrykker og en grønn. Men den har vi, jeg har to ute i bilen, og så den her kom i posten i dag. Så da kan dere jo gjette hva dere tror vi skal være. Det kan godt hende at dere gjetter det, men det spiller jo egentlig ikke noen rolle. Da er jeg klar for jobb. Det blir litt jobbing i dag. Både jeg og Pia er ferdig klokka 4. Nei, vi er begge ferdig klokka 8. Og så skal vi hjemme. Jeg bare ligger og slapper av frem til jeg skulle på jobb. Jeg driver og sett på The Flash. For jeg har fått helt illa på det nå plutselig. Og Pia har sett ferdig sesong 1, og det var en par episoder i sesong 1 jeg ikke hadde sett. Så måtte jeg se ferdig det. For sesong 1 ligger på Netflix. Så jeg gleder meg til sesong 2 kommer der, for å si sånn. Eller noen kan begynne å sende det i Norge. Er det noen som sender det Flash? I don't know. Men i hvert fall, på tide å jobbe litt. Så får vi se hva som skjer senere i dag. Det blir sikkert bare å komme seg hjem og slappe av, for jeg skal tidlig på den i morgen også. Og jobbe tidlig. Så, yes. Formen er bedre i hvert fall. Det er liksom, det sitter litt igjen i hodet og forkjølelsen og sånn, men det skal jeg tåle. Vi har jo også sagt det at vår 1000 abonnent spesialting skal være en apartment tour
Den uka her har det vært veldig vanskelig for meg og Pia å filme en sånn, fordi vi har vært dårlige begge to. Så den kommer i slutten av neste uke, tenker vi at vi kommer til å få den ut, for vi skal ommøble litt i stua og sånn nå, før vi får den ut i... før vi får filmen, heter det. Så den kommer snart. Vi må bare få filmen og må bare bli friske og raske først. Så ja, vil bare si frem det, sånn at hvis de som lurer på den, hvor den blir, altså vi har ikke glemt den, og vi har ikke gått bort fra det. Det er bare det at vi ikke har fått filmen enda. Da er vi hjemme. Klokka er 11:15. Så det ble litt senere enn det jeg trodde i dag. Men vi har ikke vært på jobb helt til nå, da, men vi endte opp med å dra til det og spise middag sammen med han, etter at vi var ferdig på jobb. Så vi har sittet der helt til nå, for vi ble litt sånn oppslukt av en idé som vi har sittet og hatt litt sånn brainstorming sammen med det. Han var veldig hjelpsom, faktisk. Unnskyld. Men nå veste pusten min veldig. Men det er for at jeg ble så sliten når jeg gikk fra bilen og hit, fordi at jeg er så tett. Herregud. Jo, vi kan jo egentlig si... Altså, det her er absolutt ikke det at vi sier at å, det her kommer til å bli utgitt og bla bla bla. Men jeg og Guro skal... Det kommer på en beskjed på telefonen min. Jeg og Guro skal nå begynne å faktisk jobbe litt med et forslag til en kokebok. Vi har en litt sånn morsom... idé med en litt, jeg vet ikke om jeg vil kalle det en litt annerledes kokebok da, men det blir på en måte vår vri på en kokebok, så det er jo veldig morsomt. Jeg fikk også av det, Guro har jo verdens beste kjæreste, han hadde kjøpt en pose med cheese doodles til meg, fordi at jeg har vært syk, og så har Guro bare glemt å ta den med seg til meg, tydeligvis. Men den... Strengt tatt så er det ikke det som skjedde. Nei. Det som var det at vi kjøpte den når vi var i Arendal, men så var det ingen av oss som spiste den. Og så sa han det at jeg skulle ta med den til deg, og så har jeg glemt det. Ok. Og derfor så, men så synes han det at du fortjente den nå siden du var syk. Ja, men uansett. Yay! Men jeg skal spare den til i morgen. For i morgen er det lørdag. Man sparer lørdagsgodtet til i morgen. Noe vi ikke skal spare til i morgen. Er smashen. Er smashen, min klikk. Mwah! Nei, hva er det så her? Mwahaha! Vi må jo bare takke Vetle for at han sendte oss det her. Ja, det må vi. Jeg får den ikke opp med en hånd da, Guro. Hjelp meg! Du kan gå inn på Smash... Hva er det den... Smash.no. Ja. Hvis du går inn på Smash.no, så kan du faktisk sende det her til noen. Så... Ha så kjekke... Ja. Det er så sykt godt, vet du. Åh, det er så sykt godt. Oi! Ja vel! Fancy pansy, folkens. Dere bør gå inn på smash.no. Ja, og der står det sånn, send en smash. Send en smash til en fiende, for ingen kan spise bare en. Så da skal du taste inn mobilnummeret til den du skal sende det til, og så sender du da, får de en sånn smash i posten. Genialt. Det var fryktelig morsomt. Det var egentlig ganske kult. Det her er jo dritgøy. Altså, det her er sånne ting som jeg synes er genialt, ja. Markedsføring. Mm-hmm. Så... Ja. Sånn, ja. Hei, hvor det går! Så gratulerer til den som har kommet opp med det. Det synes jeg var genialt. Ja. Og nettsiden dem også var egentlig dritkul den opp. Jeg har fått myggestikk på beinet. Ja, jeg også fikk myggestikk i går. Det var... Det klør! Yes. Men nå skal vi... Redigere videoer. Ja, jeg må redigere videoen vi skal legge ut i morgen. Guro skal redigere vloggen sånn at vi får gått og lagt oss. Robin er snill som vanlig og kommer og henter meg før jobben i morgen, så... Snill. Snill. Men vi ses i morgen. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Natta. Ok, jeg tror jeg skal forklare det her. Ja, gjør det. Jeg skjærte meg på papp på jobben i dag. Og plaster ville ikke sitte, for det er litt sånn awkward sted. Så plaster ville bare ikke sitte uansett hva jeg gjorde, så... Da løste man det med litt sånn der bandasjeteip-ting.
Det ser verre ut enn det der, men det var bare for å få plasteret til å sitte, for det var egentlig ganske stort kutt. Men ikke noe farlig, ikke noe farlig. Men da ses vi i morgen. Da da! La ta!